Velkommen til Sokkelåret 2024. I dag skal vi gå gjennom høydepunktene fra norsk sokkel i 2024, og samtidig se litt om hva fremtiden har å by på. Ved utgangen av 2024 produserte vi olje og gass fra 94 felt. Det ble produsert om lag 240 millioner standard kubikkmeter oljeekvivalenter, tilsvarende litt over 4,1 million fat per dag. Dette er den høyeste produksjonen siden 2009. Litt over halvparten av dette er gass, og foreløpige tall viser at det ble sett ny rekord for salg av gass for norsk sokkel i fjor, med hele 124 milliarder standard kubikkmeter. Det aller meste av oljen og gassen ble eksportert til Europa, som er helt avhengig av denne energien for å holde varmen og for å holde hjulene i gang. Feltene på norsk kontinentalsokkel er den største enkeltkilden for gass til Europa, og etter at gasstransporten fra Russland gjennom Ukraina opphørte ved årsskiftet, er gass fra Norge blitt enda viktigere. Det ble snakket mye om strømeksport i disse dager, men energiinnholdet i gasseksporten vår er faktisk om lag 100 ganger større enn i netto strømeksport. Det ble investert store beløp for å sette oss i stand til å fortsette å eksportere olje og gass på et høyt nivå i året fremover. Dersom vi slutter å investere, vil produksjonen fra sokkelen falle dramatisk i løpet av få år. Det pågår for tida 22 prosjekt med godkjent utbyggingsplan for å videreutvikle energiforsyningen for norsk sokkel. De samlede investeringene på sokkelen var på 258 milliarder kroner i 2024. Dette gir store ringvirkninger i små og store lokalsamfunn rundt om i landet vårt. Det var høy leteaktivitet i 2024. Dette er viktig for å avklare om vi har nok ressurser til å videreutvikle energiforsyningen for sokkelen på litt lengre sikt. Det ble gjort 16 olje- og gassfunn i fjor, og funnet 38 millioner kubikkmeter oljeekvivalenter. Det tilsvarer om lag 240 millioner fat. De fleste funnene er små, og vil bli vurdert for utbygging inn mot eksisterende felt. Men vi har sett at selv små funn kan skape store verdier, og våre analyser viser at leteaktiviteten er svært lønnsom på hele sokkelen. Vi ser stadig stor interesse for de mulighetene vi har for sikker lagring av CO2 på norsk sokkel. I fjor ble det gitt tilbud om 6 tildelinger av letetillatelser for å lagre CO2. En viktig milepæl ble nådd i arbeidet med CO2-lagring i fjor høst, da Northern Lights-anlegget i Øygarden ble klart til å ta imot CO2. Skipene som skal transportere CO2 er nå på vei fra verftene, og den første CO2-en er forventet å komme inn på anlegget på forsommeren i år. Etter at et område på norsk sokkel i fjor ble åpnet for mineralvirksomhet, har vi jobbet med å utvikle forskrifter for denne virksomheten. Parallelt med dette har vi samlet inn store mengder data, og arbeidet med kunnskapsinnhenting vil fortsette med full styrke i 2025. Produksjonen på norsk sokkel har lagt relativt stabilt i flere tiår. Selv om det i dag er 94 felt på sokkelen, er det noen få felt som bidrar med en stor del av produksjonen. Slik vil det også bli fremover. Her ser dere gjenværende reserver i de største olje- og gassfeltene våre. For olje er det liten tvil om at Johan Sverdrup-feltet er og vil være den aller største bidragsyteren, mens Snorre-feltet vil også være viktig. Når Johan Castberg-feltet kommer i drift senere i år, vil det også bli en sentral bidragsyter. Når det gjelder gass, er det Trollfeltet som bidrar desidert mest. Slik vil det også bli i årene fremover. Men Snøhvit og Ormen Lange har også betydelige gjenværende reserver. Disse store feltene vil være viktige for energisikkerheten i Europa i lang tid. I 2024 ble 2 nye felt satt i produksjon, Hans og Tyrving. Dette er eksempel på satellittfelt vi vil se mange av i tida fremover. Vi ser også en ny og veldig spennende utvikling på norsk sokkel, og det er at tidligere nedstengte felt blir utviklet på nytt med en ny og enklere utbyggingsløsning. Som jeg sa tidligere, produksjonen i 2024 var på det høyeste nivået siden 2009. En viktig grunn til at produksjonen fortsatt er såpass høy, er at feltene lever lenger. I Sokkeldirektoratet jobber vi hver dag med å bidra til størst mulig verdiskaping til samfunnet. For tida er det mange felt som vil forlenge utvinningstillatelsene sine. Da legger vi som myndigheter vekt på at planer blir lagt som sikrer at verdiskapingen til samfunnet blir størst mulig. Og takket være ny og bedre teknologi forstår vi undergrunnen bedre enn noen gang. Det har gjort næringen i stand til å videreutvikle feltene, slik at de kan produsere mye lenger enn opprinnelig tenkt.
Nye utviklingsprosjekt, flere produksjonsbrønner og leiting i nærområdet har bidratt til å forlenge levetiden på de fleste feltene. På denne figuren ser dere en lang rekke felt som produserer mellom 10 og 30 år lenger enn opprinnelig planlagt. Ja, enkelte vil faktisk produsere opp til 50 år lenger. Mange av disse feltene vil fortsette å produsere til etter 2030, ja noen til langt ut på 2040-tallet. Dette gir et betydelig bidrag til produksjonen og verdiskapingen på sokkelen. Hovedmålet for petroleumspolitikken er å legge til rette for lønnsom produksjon av olje og gass i et langsiktig perspektiv. Vi har laget 3 mulighetsbilder for olje- og gassproduksjon frem til 2050. Sannsynligvis vil produksjonen ligge en plass mellom det høye og det lave bildet, illustrert i denne figuren. Hva skal stå til for å nå en høy produksjon og verdiskaping i 10-årene fremover? For det første er det viktig å fortsette å utvikle ressurser i både felt og funn. Vi har i dag en stor portefølje av funn som blir vurdert for utbygging. Og det er over 50 store og små prosjekt under utvikling, og det ligger an til at det kommer mange investeringsbeslutninger i årene fremover. Det som det kanskje er størst spenning rundt, er det største funnet våre som ennå ikke er bygd ut. Wisting, Lindorm og Peon. Disse er alle i utviklingsløp, og jeg forventer at rettighetshaverne gjør en grundig jobb med å utvikle disse funnene, som vil kunne bidra med betydelige ressurser og verdier i de neste 10 årene. Mange av funnene i porteføljen har utfordrende reservoar. Her blir det viktig at aktørene på sokkelen samarbeider om både teknologi og løsninger for utbygging og drift. For det andre blir det viktig å bore flere produksjonsbrønner. Vi ser at dette bidrar til betydelig økt utvinning fra feltene. Og for det tredje er det svært viktig med fortsatt høy leteaktivitet. Neste år ligger det an til om lag samme aktivitet som i fjor, rundt 40 letebrønner. Det er bra. For å lykkes med alt dette fremover krever det både vilje og evne til å utvikle og ta i bruk ny teknologi. Norsk sokkel har fortsatt mange muligheter å by på. Med det gjenstår det for meg å ønske et godt nytt sokkelår, før det blir mer om CO2-lagring og havbunnsmineraler. Norsk sokkel er veldig attraktiv for å lagre CO2 sikkert. Det er 3 grunner til dette. Erfaring fra feltene Sleipner og Snøhvit har gitt uvurderlig kunnskap om sikker lagring. Norsk sokkel, spesielt Nordsjøen, er veldig moden. Det er mye data og informasjon hvor mye er offentlig tilgjengelig. I tillegg er regelverket på plass. Dette gir forutsigbare betingelser. 2024 er året med høyest antall tildelte og tilbudte tillatelser for lagring av CO2 til nå, med 4 tildelte letetillatelser og 2 tilbud om letetillatelse. Når de siste 2 blir tildelt, er det 13 tillatelser for lagring av CO2 på norsk sokkel. Dersom alle pågående prosjekt realiseres, kan det totalt bli lagret opp mot 2 milliarder tonn CO2. Det er høy aktivitet i prosjektene. I september var det offisiell åpning av landanlegget til Langskip-prosjektet. Dette er nå klart for å motta CO2 for kommersiell lagring. Og rett før jul startet boringen av de første CO2-brønnene i en letetillatelse. Vi opplever at prosjektene jobber godt med videre modning, og ser for oss et 2025 med fortsatt veldig høy aktivitet, både med milepæler i prosjektene, men også med nye tildelinger. Sokkeldirektoratet har de siste 25 år samlet inn data i dyphavet. Først i arbeidet med å definere sokkelens yttergrense, og senere etter 2017 har data blitt samlet inn i forbindelse med kartlegging av havbunnsmineraler. 9. januar 2024 besluttet Stortinget å åpne et område i Norskehavet og Grønlandshavet for mineralvirksomhet, og Kongen i statsråd besluttet formelt å åpne dette området 12. april 2024. Samtidig hadde Sokkeldirektoratet en kartleggingskampanje der vi kartla et stort område i Norskehavet og Grønlandshavet med multistråle ekkolod. Senere var vi ute og prøvetok flere lokaliteter med ROV. Da ble både ressurs- og miljødata hentet inn. Nylig avsluttet vi et ROV-tokt i de nordlige delene av området som er åpnet for mineralaktivitet. Samtidig har vi vært med på tokt med flere forskningsinstitusjoner. I 2025 vil Sokkeldirektoratet fortsette å kartlegge området. 2. januar mobiliserte vi et nytt tokt for å fortsette og for å ferdigstille kartleggingen i Norskehavet og Grønlandshavet med ekkolod.
Senere i år skal vi ut og kartlegge et stort område i Lofotbassenget med ekkolodd. Vi skal også ut på 2 ROV-tokt i løpet av året. På disse toktene skal det samles inn både ressurs- og miljødata. Samtidig skal vi jobbe videre med regelverksutvikling.